Hallå allesammen, och hjärtligt välkommen till en helt ny video på min kanal. Jag hoppas att det är bra höjde och satt kamera och sånt, för jag som telefon som stötte lite under, så för det då, ja, för den kameran på något sätt lite ner, så ja, jag måste liksom få den mot mig ansikt liksom. Och perfekt höjde, och nu har jag följt att det är perfekt höjde, så jag hoppas det går bra. Men oavsett, i den videon ska jag ha en inköpsvideo, fordi igår og sånt, så han shoppet jeg ganske mye, og jeg, og det siste jeg shoppet mye, men jeg shoppet nesten hele tiden, så det er sånn, så jeg husker nesten ikke hva jeg har shoppet og sånt, men da tenkte jeg, da jeg shoppet i går, vi shoppet mye for det var så mye salg, så da tenkte jeg, ok, nå skal jeg lage en innkjøpsvideo, for nå skal jeg virkelig gjøre det, fordi før så var det blitt at jeg shoppet, og så har jeg ikke husket at jeg shoppet, så har jeg ikke fått laget det, men i går så shoppet jeg ganske mye, så da, eller en del, så da skal jeg ha en innkjøpsvideo nå på hva jeg shoppet i går og litt i dag, så vi kan egentlig bare sette rett i gang. Jeg kan først vise den toalettmappa jeg kjøpte i går, som er merket Dugues, jeg vet ikke hvordan jeg sier det, men jeg kjøpte denne toalettmappa. Det er veldig fin, og jeg trengte ny, fordi ja, du vet, jeg har sånn egentlig gjennomsiktig toalettmappe, eller sånn til å sminke inn da, i. Jeg pleier egentlig å ha sminke i og sånn. Og den har blitt veldig skitten på grunn av sminke, og liksom lekket, og det er liksom litt sånn klitsete på grunn av sminke. Så jeg trengte liksom en ny, så skal jeg prøve å ha litt mer orden på sminka mi, fordi you know, det er ikke smørden, så jeg synes den er veldig, veldig fin. Så, yes. Den kommer jeg til å bruke mye. Og så det neste jeg kjøpte var sko som var på salg, og jeg ble helt forelsket med en gang. Ja, det var disse Nike-skoene. Disse Nike-skoene. Sykt fine, bare liksom, se rosa her, jeg elsker rosa. Altså, det er sånn veldig gode å gå i, for det er sånn, det støtter veldig hælen, hvis du ser det sånn. Det er liksom veldig gode å gå i. Sånn, ja, trenger gode sko, ikke sant? Det er Nike, og så veldig kul under også, rosa. Så disse skoene ble jeg helt forelsket de med en gang jeg måtte ha de også. Ja, så det er veldig bra. Så de kommer jeg i hvert fall til å bruke jævla mye. Ja. Det var disse skoene. Og så kjører vi til neste. Denne genseren her er dritgod. Og for, hvis noen liksom bare sier at du bare skryter det du har kjøpt og det du har fått og liksom, sånne ting, det gjør jeg ikke. Altså, jeg lager denne videoen her for å ha en video jeg kan lage på en måte. Og fordi jeg har lyst til å lage video, og fordi folk er veldig sånn, hvis jeg har kjøpt meg noe, så er veldig folk interessert i å vite hva jeg har kjøpt og sånne ting, så da gidder jeg ikke å si liksom det ene og ene jeg har kjøpt, så da viser jeg på en video, så kan alle se det. Og jeg er veldig glad i å lage sånne videoer. Så dette jeg lager fordi jeg har lyst, så og fordi andre vil se det, liksom, så ja. Men den gensen her er i hvert fall veldig dyr, som er liksom, jeg tipper at mange har sett den, liksom. Det er sånn veldig god og varm genser. Men ja, den er i hvert fall sånn lang hals, og jeg trengte en sånn til vinter. Det er liksom nå det begynner å bli litt kaldt, og litt deilig å ha. Så er det sånn, du kan stikke tommeren her. Det er ull, hva heter det? Ullvang, merket ullvang, og det koster egentlig 1000 kroner, men det var faktisk noen hundre avslag, 600 eller et eller annet sånt det kostet. Så jeg måtte bare ha den, og den er så sykt fin, men I
I'm done with the drinking, I'm done with the smoking, I'm done with the playing, I'm done with the joking, I'm done with the ladies, I'm done with the fellas, just saying. Farewell tequila, well tequila, so long margarita, ladies. Sen, ja, den er ganske utrolig fin. Altså, jeg har ikke brukt den så mye. Den så bare med god. Men på try-on så hadde jeg liksom den under da, så. Men jeg tror ikke jeg skal ha så mye under den da jeg bruker den, fordi at den så varm i seg selv, så liksom, ja. Men, da har jeg liksom gist det, og så kjøpte jeg en kosedress. Jeg har ikke prøvd den, så. Men jeg kjøpte en kosedress. Jeg skal vise deg try-on på den nå. Digg! Jeg skal egentlig kjøpe en annen farge, men de hadde bare sånn dritstore størrelser, så. Så det var på Kubus. Men denne i small, medium. Nei, den small. Small. Den buksa i small. Det koster ganske mye før, men ja. Så, jeg kjøpte på Kubus. Så dere skal få se try-on. Nå. This is my last hurrah. Det var kosedressen. Hei, jeg må bare legge ned klipp her, fordi jeg har shoppet noe mer som jeg bare tenkte å vise. Og jeg har jævlig lite strøm på kamera, så jeg tenker å åpne meg litt. Men ja, det første jeg kan vise er jo denne t-skjorta fra Bitbook. Og denne populære buksa. Det er litt vanskelig å vise, men jeg kommer til å try on, så. Den buksa her som har blitt veldig populær. Og den t-skjorta som jeg måtte ha grønne t-skjorta. Ingen grønne t-skjorter. Så, Så jeg kommer til å ha try-on på de nå. I'm done with the drinking, I'm done with the smoking, I'm done with the playing, I'm done with the joking, I'm done with the ladies, I'm done with the fellas, just saying. Farewell tequila, so long margarita, lady sativa, I hate to leave ya, don't want the pressure, I don't need a lecture, no thank you honey, God bless ya. I know, I've said it all before. But it won't hurt to do it all once more. This is my last hurrah. Once I start, I ain't gonna stop till I go too far. Last hurrah. Ja, det var den buksa og t-skjorta. Jeg håper try-on ble egentlig ok. Jeg hadde ingen til å filme for meg, så jeg måtte prøve å gjøre det selv. Så jeg håper dere setter ok. Så neste er denne jakka, som er i Nordheim jakke. Jeg trengte en skikkelig ordentlig dyr, deilig jakke. Så jeg bødde denne da. Så ja, denne kommer try-on. But it won't hurt to do it all once more. This is my last hurrah. Once I start, denne veska, det var veldig mye salg, det var sånn happy day, så denne veska kostet bare 100 kroner. Og en annen veske, den er egentlig mamma sin. Ja, mamma som kjøpte. Så jeg har en hver, og jeg har en veske brun, så, nei, svart, så jeg trengte den i brun. Så ja, da var det ingenting oppi, og så kjøpte jeg også denne veska. Jeg tenkte liten sånn, til jeg skal ut. Og at det ikke er så stor veske, bare ha en telefon oppi, eller ja, så er det veldig grei å ha sånn liten veske også. Det er også en sånn fin hårklemme. Jeg har jævlig lite strøm på telefonen, det er på kamera, så liksom
Han var litt rask med sånn med diamanter på, litt sånn fin pynt. Så tenkte jeg en ny sånn her. Ja, sånn steak som... For min har jeg brukt liksom veldig mye som lukter litt. For jeg har brukt den i vått hår, jeg har brukt den i liksom forskjellig sånn. Så ja, jeg trengte en ny for å se sånn... Min ble litt slitt, så ja. En blå og en rosa. Så da har jeg litt sånne. Jeg kjøpte også et speil, som jeg ikke har åpnet enda. Som jeg kan åpne det. Det er en speil som skal stå på den greia der. Oi. Ja, det er inni her. Jeg har veldig dårlig tid og litt strøm, så jeg kan ikke vise. Men i hvert fall det er en helt vanlig firkantet speil som skal stå på denne. Noen lys. Jeg kjøpte tre, tror jeg det var. Tre sånne fine lys. Med sånn gull glitter der. Og den er i sølv, og ja. Sjukt fine. Jeg kjøpte veldig mye annet også. Men jeg viser ikke det. Jeg viser liksom andre ting. Jeg kjøpte en sånn. Sånn til å drikke med sånn sugerør. Og yes. Så jeg kanskje stod opp. Ja. Og så jeg kjøpte en sånn. Fint til å drikke og sånn. Og så kjøpte jeg meg en sånn her faktisk. Det er sånn til da du skal... Ha PC-en oppe her, så er det litt lettere. Så om du tar ned de her, og så liksom sitter det, er den sånn. Så kan du ha PC-en oppe her, og så, ja, det blir det. Jeg kjøpte en sånn. Det har litt ting i. Fint å liksom strikke og oppleve smykker og sånne ting. Veldig fin. Og jeg likte så farge av den som gikk å ta på. Deilig å ta på sånn. Ja, så da kan jeg bare fortsette inn i den. Andre videoen. Eller jeg kan ta den største tingen som jeg kjøpte i går da. Jeg kjøpte ny koffert. Man får kose i kofferten, jeg vet ikke. Men uansett, ny koffert, fordi jeg trengte en medium koffert. Jeg har liksom en dritstor koffert, den er ganske stor. Og så en liten koffert, så trengte jeg en medium koffert. Jeg fant ikke en i rosa som var på salg, så liksom. Da ble det en i sølv. Men der kjøpte jeg på Jysk. Kjøpte jeg noe i dag. Faktisk, jeg kjøpte meg belte. Dritfint belte. Diamanter på. Jævla tøft. En genser. En sånn, jeg husker ikke hva det heter, sånn nede der i hvert fall, sånn mønstergreier da, skikkelig fin, helt hvit genser, jeg tenkte det, ja. Så litt sånn, ja, men vi kjører try on, så. Took the supermarket flowers from the windowsill. Det var den siste som jeg skal vise frem, tror jeg. Yes. Men det var i hvert fall det jeg kjøpte i to siste dagene. Kjøpt fornøyd med det jeg har kjøpt. Eller fått av mamma da. Men uansett, ja. Jeg håper du likte videoen. Hvis du vil ha flere sånne innkjøpsvideoer med try-on, så må du gjerne gi inn en tommel opp. Og gjerne abonner på kanalen min. Det hadde gjort meg utrolig glad. Så vi er så nærme 1000 abonnenter. Og det er sjukt. Og hvis jeg har klart det, så kommer det en 1000 spesial. Og gjerne kommenter hva dere vil 1000 spesial skal være. Om dere vil jeg skal ha med noen i en video, eller hva dere vil. Eller kommenter hvilke videoer dere vil se på kanalen min. Kommenter videoforslag. Og så trykk på bjella ved siden av abonner-knappen for å få med deg hver gang jeg legger ut en ny video. For det vil du ikke gå glipp av, antageligvis. Og så håper jeg det likte videoen. Og så snakkes vi i neste video. Og husk å ta tommel opp hvis du vil ha flere sånne videoer. Så skal jeg på den til. Så ses vi i neste video. Forhåpentligvis. Ha det bra!